Og er klare for siste kjøredag da? Ja, venter litt. Jeg putter saksen med stikket bortover til venstre her, da. Men i forhold til skogsfeltet, så tar man ut mot veien. Han kan ha det et par år igjen, men... Ja, han ser ikke mot å bli bort. Ja. Det er veldig særlig å gjøre. Silkesjøveien. Her er det bompenger etter 3 kilometer, men en motorsykkel er gratis. Ja. Jeg har vel en brødskjøve vi kan dele med han, ikke det?